folkens. X-factor I gang igjen, I hvert fall auditionet. Du starter ved førstkommende, eller neste helg I Trondheim. Ja. Alle som tror de har den faktoren må følge godt med nå, og ikke minst en del foreldre som tror at de har avkom som har den faktoren. Ja, og de tror jeg det en god del av. Det tror jeg også. Ja, nemlig. Ja, pass deg. For både her kan både barn og foreldre få lov å være med, ikke sant? For det ingen øvre aldersgrense, så det bare kom igjen. Ja, for hele familien, rett og slett. Hele familien. Skal vi fasse ut? Vi tar imot med åpne. Familien Tynning kommer ikke til å melde seg på, bare for det jeg har sagt her og nå. Det får vi se på. Ja, kan jeg få lov å ønske dere hjertelig velkommen alle sammen. Jan Fredrik, Elisabeth, Marion Ravn, Klaus Sonstad, hjertelig velkommen. Tusen takk. Ja, Fredrik, du må rydde litt opp, for at jeg satt og leste gjennom manus I går, og nå var det mye på meg, altså. Det ble for mye for meg fra forskeren, for å si det sånn. Ja. Altså, dette veldig enkelt. Dette da X-faktor, runde to, ikke sant? Vi hadde jo på en måte en fantastisk start, på en måte å introdusere et nytt talentprogram. Shand var jo på en måte den perfekte vinneren vi kunne få. En annerledes karakter, en trønder som synger fantastisk, og kommer fra India, solgte til gull. Gull var det. Ja da, og vel så det. Så det har på en måte vært en god start. Nå vi da fire dommer, ikke tre dommer. Vi skal reise rundt I tre byer og gjøre auditions. Bergen, altså Trondheim, Bergen, Oslo før sommeren. Og ut av de byene og de tusenvis av mennesker som har meldt seg på, skal det komme ca. 100 mennesker som skal på en måte få møte oss til en sånn super audition-periode på to dager. Og da skal de fordeles I fire kategorier. Det da de jentene under 25, de guttene under 25, og så det gutter og jenter over 25, og så det sanggrupper. Og etter hvert når vi har funnet disse ulike grupperingene, så skal de fordeles blant disse flotte fire dommerne som sitter her, og så skal vi være mentorene deres. Så skal vi på en måte bygge opp de, ikke sant? Og da får vi seks, på en måte, seks hver. Til å utvikle seg, og så skal vi ha med tre stykker til finaleprogrammene. Dette jo selvfølgelig en sesong som starter på TV I september, og går frem til jul. Det finale 10. desember. Sikkert det helt feil. Ja, og da skal vi på en måte knive om å på en måte vinne den, og bruke den ekspertisen og erfaringen som på en måte råder I denne juryen med vår forskjellige inngang til å hjelpe disse, for det jo det det handler om, jo de som står foran der. Det de Så artistene. Blir det til slutt da, Stine Stømmer, kåret én vinner. Som publikum selvfølgelig stemmer for. Som du blir manager for. Det det vi håper på, at jeg så heldig å få lov å jobbe med de. Akkurat. Det helt riktig. Men det har vi lagt det. Det synes vi et veldig sånn skikkelig opplegg dette her, hvor folk blir ivaretatt, I hvert fall når man jo lenger og lenger opp I systemet man kommer. Altså, det jo på en måte, etter hvert så har man fått bred erfaring, og det veldig bra, men det på en måte stiller jo enda sterkere krav til oss, fordi at de som står foran deg vet hva det går til, og de krever ganske mye tilbake av gode, vettuge tilbakemeldinger. De forventer ganske mye av muligheten som ligger der, og så kan man forvalte muligheten, og det jo det på en måte ingen, det hevet over enhver tvil hvilke fantastiske muligheter faktisk å være med på X-faktor, hva du kan gjøre for din karriere, og gjør du det riktig, så kan du skape en karriere du kan leve på I mange, mange år. Så meld deg på nå! Hvor kamera? Hvor kamera? Meld deg på nå! Elisabeth, har du noe tilføye? Nei. Det det en utrolig sjanse for å få lov å, gjennomføre den drømmen du har, og den som du sitter hjemme I stua eller hvor du nå sitter og spiller eller synger eller noen ting så, og du behøver ikke være 17 år du kan også være 29, du kan være 35 du kan være men komme her og få lov til å få vise deg opp for Norge og få lov å gi oss et eller annet å jobbe med men Marion, altså ikke til forkleinelse for noen men du jo den yngste det ikke så veldig vanskelig å se det. Nei, men og har dermed kanskje en litt annen tilnærming enn noen av de andre. Hva tror du at du kan bidra med her? Jeg har jo vært I bransjen nå I 20 år nesten. Jeg begynte da jeg var 6 å synge på musicals og sånne ting. Og I eller kom jeg ut da jeg var 14 år med den første plata. Ikke sant? Så jeg håper å kunne... Synes du alltid har vært det? Ja, så jeg håper liksom, selv om jeg ung, så har jeg mer erfaring og håper å kunne hjelpe de som med for showet. Med mine, mine erfaringer av hvordan de skal være på scenen og synging og... Nei. Ja, for dere skal være noen slags mentorer og, noen som driver med coaching. Klaus, hva kan du bidra med? Ja, altså, man får dem til å snakke trøndersk, kanskje? Det kommer av seg selv. Veldig, nesten alle som jeg snakker med, som ikke fra Trøndelag, begynner jo å snakke trøndersk når vi snakker med. Sånn det bare. Men det som jeg kan bidra med altså, jeg jobber når jeg jobber I showbiz på NRK, med sånne vanlige folk som skal synge. Altså, det jo det med å gjøre dem trygg, gi dem selvtillit.
la dem få lov til å stå frem med det med selv, men samtidig kanskje hjelpe dem litt på vei hvis de ikke nødvendigvis helt kanskje på rett spor. Og altså, entusiasme, varme, sånne ting. I tillegg til at jeg har jo opptrådt masse på scenen selv, og jeg vet en del hva det handler om, så tror jeg det veldig mye om det å gi dem selvtilliten, gi dem bare styrken til å stå der, og stå her med utstråling og, og overbevisning, sånn at de viser at de har den X-faktoren som trengs for å... Det er noen triks, det der.